hjertelig velkommen til Vikedal. Mitt navn er Fredrikke Nordvin. Og vær så snill, Brownie, ikke ring meg midt i introen min i dag, ok? Vær så snill, ikke ring meg nå. Gi meg 2 minutter til å starte videoen her. Hjertelig velkommen til GTA 5. I dag så har jeg utrolig mye kult som vi skal ta og så gå gjennom. Er også en veldig, veldig stor og positiv nyhet til dere. Så da tar vi rett og slett bare å hoppe inn. Her er vi da i leiligheten. Jeg har fått med meg noen nye klær, og jeg skal vise deg grunnen på hvorfor jeg har med meg nye klær akkurat nå. Vi skal ta og gå rett til garasjen, enter garage. Ok, følg med her da. Vi skal nå ta oss og dra til Stormen Batmobil. Følg med på dette her, folkens. Altså, jeg er fryktelig, fryktelig stolt av det her, og det må jeg få lov til å være. Vi har Stormen-logoen inn på GTA 5. Se på dere her. Hvor kult og hvor fett er ikke dere her? Det er helt, helt vilt, spør dere meg. Jeg er super, super fornøyd med det. Og hvis du lurer på hva i svart det er egentlig du snakker om, Fredrik, så hvis du spiller GTA 5, så har du muligheten til å da være med i mitt crew på GTA, som da heter Storming Gang, som har da selvfølgelig Storming-logo. Men vi skal ta og hoppe i Stormen-bila. Se der her da, hvor fett er det dere her? Ta på litt cinematic her nå, og bare kruse rundt. Jeg virkelig ikke spiller GTA med det der cinematic mode, det kan jeg virkelig ikke gjøre. Men som alltid, vi starter hver eneste video med å dra til kasinoet og så spinne lykkehjulet. Så det er akkurat det vi skal ta og så gjøre akkurat nå. Vi skal ta og kjøre dit. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg stoppet eller dro andre veien. Nå husker jeg egentlig skal dit, for vi bruker alltid å starte videoen med å kjøre til kasinoet og så spinner vi lykkehjulet for å se om min podium vehicle. For det her var faktisk den forrige ukas podium vehicle som jeg vant, så jeg bare pimpa på en dag. Mother... Hva var det? Hva var det? Drittskimma, ikke drepp bilen min! Altså, jeg driter om du dreper meg. Ikke ødelegg bilen min, vær snill. Jeg er syke her, jeg har full hubba-lubba, jo. Ei! Det der er jo så unnvendig, hæ? Det der er jo så unnvendig. Skitunge, hæ? Han der skal ned, ass. Kan ikke stå så ødelegg for meg der. Vi kan vinne faktisk en julebil. Hvor fett. Altså, jeg spiller jo denne videoen her før desember. I dag så drar jeg nedover til Trondheim og skal feire jul. Derfor kommer denne ut mye mer senere. Ok, denne julebilen her var egentlig ganske rå. Nå ser jeg at jeg må redde spinne den her. Men i alle fall, jeg prøver lykken, folkens. Jeg prøver lykken. Jeg kjører på i alle fall. Vent jeg 2 sekunder. 1 og 2. Og bam! Kjører på. Jeg tror ikke vi vinner vikene her, altså. Jeg tror ikke det. Jo, kanskje. Nei, den er også for oss. Æsj, og så får vi erbe. Kødde du? Ok, det var ikke sånn dunia. Det var virkelig ikke sånn dunia. Få litt annen points, det går helt fint. Skal sjekke med gutta boys her. Hallo gutta! Hvorfor har du bare shorts? Skal du ha bare klær? Ok, det er greit. Så skal vi ta og åpne mobilen her nå. Vi skal gå på foreclose, Maze Bank, enter site. Og så skal vi da se på nightclub, siden vi skal da kjøpe en nattklubb. Det som er litt sånn... Jeg skjønner ikke hvorfor, men det er... faktisk rabatt på nesten alt. Hvis du ser på facility, så er det rabatt på det. Men jeg tenker på sikt, folkens, så tenker jeg at du tar og kjøper den her. Den er grei. Så hvordan skal den være? Skal den være purple? Skal den være blå? Skal den være lys? Åh, vi går faktisk opp så mye bare av dere her. Ok, jeg liker den sånn. Light rig. Play video. Ja. Det må vi ha. There we go. 2, 3, bye. Gabam, boy! Purchase successful. Congratulations of the purchase of a new nightclub. Nydelig. Deilig. Da sitter vi igjen med cirka... Skal vi se hva det kommer ut? Og da sitter vi igjen med cirka 800.000, nesten en mil, ikke da? 832.000, ja. Ok, den er helt grei. Knallbra. Jeg liker det her, da. Jeg liker det her. Da er vi her nattklubben mine. Rett på andre siden med den andre. Da er det bare å gå inn på nattklubben da, folkens. Da er det bare å gi seg ut her på nattklubben. Ok, den er grei. Jeg skal se computeren i office, oppstyr, så begynner nightclub. Nydelig, da i alle fall klarer vi å sette opp til å starte. Men i alle fall, skal vi se, så her er det for barn. Barn må være større, fjern stolene, skal ikke klare å sitte, folk skal stå. Vi må vel her, veldig, veldig fint. VIP launch, den er fin, nice. VIP. Her har vi en liten VIP bar. Ok, this is a private office, sånn at jeg skal bli startet for en overgang, eller det.
and share the space with you. Nydelig. Ok, så da vi i hvert fall på G her nå, da får vi ballen til å rulle, og det veldig positivt, det veldig, veldig kult. Jeg vil egentlig ha en stor skrift der, hvor det står liksom stormen og selve logo, det har vært super nice. Ok, nå folkens, ser ting ut som å gå silkesmooth her egentlig, og over mørke vinduer ut til nattklubben, så blir jeg faktisk veldig, veldig overrasket, og ja, veldig positivt overrasket faktisk. Access Nightclub, så får vi se her nå. Access på begynner igjen på Tone Prince, please come to night, set up staff, set up equipment. Vi må ha staff, det må vi. Ok, så vi har to setup kanskje som vi tar og gjør ferdig før det. Da er det vel en cutscene oppdrag, ikke det? Må vi kjøre pent nå? Må vi gjøre sånn ikke-crash? Kjøre pent og følge etter loven og være skikkelig good boys nå, eller? Jeg tror kanskje vi tar og gjør det. Kjøre så pent som mulig for ikke å ødelegge biler, så kanskje jeg ikke vil miste dem, eller? Vi får kanskje mer ut av meg, han ikke. Det er bare jeg stenger som han er redde, ikke det. Ok, der har vi han. Han er kompis. Ok, han er veldig med bikeline, denne fyren her. Da satte jeg inn. Ok, skal vi se. Kommer jeg det? Dryt du dyrer da! Hva er det med deg? Yeah, I'm with the club that you're going to. You're the headband, so do it right. Gutta da, her snakker vi ekte guttastemning i bilen. Ikke nydelig? Så kan ikke du kjøre noe? Herlig. Guttastemning! Beklager for at du har et skudd bak i ruta her, men det var politiet som skjøtte det meg. Vi sier at det var politiet, det var egentlig en annen kiss, men han stjal en politibil, og så skjøtte det meg, så det blir vel egentlig den. Kom da, Billa! Kom da, Billa! Flate ammo, skal man sånne her, Billa. Du, jeg lover, dame, du skal få skitbra betalt. Sverige. Bli godt kjent dere nå. Dere skal bli business-kompiser. Deilig. Nå kan du holde kjeft. Nå vil jeg snakke med Tony. Jeg er lei av å bestemme din. Du har ringt meg sikkert sånn 500 ganger i løpet av episoden som jeg har spilt inn. Men det er deilig at du spiller det simpelt. Det er akkurat sånn jeg liker det. Det trenger ikke å være avansert. De trenger ikke å ha liksom sånn det cocktail som tar lang tid å lage. Vi må ha ting som går kjapt lag som alle sammen liker. Og da må vi ha det mest vanlige alkoholet. Fra alfa shots til øl til champagne til vin, ting som går raskt å levere ut, ikke sant? Betale her, får det enkelt rett, så det ikke blir sånn betale mer, og så må du bruke lang tid på å lage det. Det er veldig, veldig dårlig business. Vi må ha noe sånn enkelt og sånn går fort, det er sånn man tjener peng. Det er jo tøft, det kan jo være, hysj, jeg vil ikke snakke med Tony. Ikke snakke med heller. Vi trenger ikke ha kontakt i det hele tatt, jeg skal klare å gjøre det her på selv på egen hånd. Så da, set up equipment, og da har vi sikkert henting og noen ting, da trenger vi sikkert en varebil, eller mer eller mindre en trailer hvis vi skal ha med enda mer. Men i alle fall, den er grei, vi er nå på vei ut til Ødemarken, vet du, til en festival, for de hadde, ifølge Tony, killer speaker system, som tydeligvis skal bare være utrolig, utrolig bra, veldig sjokkerende, så i alle fall sånn at jeg forstod det. Åh, hva er det med denne fjøren her? Hvem er så leiden her? Hvorfor er Meriwether? Hvorfor det? Send jeg klage, send jeg mail med en gang. Hvor er det vi egentlig skal nå, egentlig? Vi har en spiller nummer to der. Oi, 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 det er jo egentlig litt skummelt da, at han er der. Håper ikke han skjer oss, da egentlig bare hopper jeg med en gang. Jeg ser en rakett da nå. Skjer jeg en rakett da? Så er jeg ut på sekundet. Og så har vi denne døgnet her, og så hopper vi. Herlig, ankommet still. Akkurat sånn jeg liker det. Akkurat sånn jeg liker det. Da har vi den. Veldig, veldig bra. Da er vi økende den her. Collective Music Equipment. Skal vi bare stjerne den? Skal vi bare stjerne denne bilen her? Wow! Bra musikk! Woo! Hører ingenting, jeg. Ok, vi må ta igjen da. Stjerne den? Ok. I alle dager. Hva for en buss er det her for noe? Hvorfor må jeg stjæle den bussen her, Tony? Jeg burde 3 mil her på en nattklubb, og så stjæler vi anlegget til noen andre. Ok, greit. Jeg er ikke sjefen. Jeg er bare investoren. Det går helt fint. Det er altså med penger, ikke det? Du sitter med kunnskapen. Da stoler jeg på deg. Fy flate, for en buss. Det er jo vilt, da. Ok, klokka er 6 på morgenen, og allerede står folk her. Det er litt urovekkende. Klokka er 6 på morgenen, så står folk her og venter på å komme inn. Det er faktisk litt urovekkende. Der, vet du. Jeg skulle altså gjerne ønske at du kunne ta stormen her i stedet for. Men se der da, nå har vi alle fall klart å pusse opp det. Ok, så jeg gjør ingen ting annet enn å putte litt metal to the pedal og kjøre på. Gir full gass med å hente Solomon.
Jeg er litt usikker på hva LSEA betyr egentlig. Jeg tror Los Santos International... Åja, International Airport, ok, skjønner jeg. Men hvem solgte med det, vet jeg. Ja, om det er en drug dealer eller hva enn det er, det er litt usikker på. Men vi får se, vi får se. Det blir veldig, veldig spennende. Hæ? Passed out? Hva som skjer da? Hva som har skjedd der nå? Hva i alle dager skjedd nå? Det er DJ'en vår, jo, det er DJ'en, sånn med den DJ'en jo! Hva er det bra julenissen av piloten her? Passed out? Å, fy flate. Follow Stannis Plane. Hvor er vi han da? Ah, shit! Denne greia, jeg tror kanskje, kompis, du må bare... hoppe ut, ass. Hvorfor flyr du så fort, hæ? Hvorfor i alle dager flyr du så fort? Og hvor langt ut av skade da? Kan du bare lande som en vanlig... snu rundt, og så lander du på flyplassen. Må det være så vanskelig? Altså, du kan, du er DJ, du kan jo opprede som miksebord, men et fly kan du ikke mikse, nei. Ok, ok da, det er to vitt forskjellige ting, ok? Det er to virkelig vitt forskjellige ting. Det er det faktisk, helt forskjellige ting. Jeg følger i alle fall veien, da. Ok, jeg er lovlig. Der borte er det, der borte er det. Ok, jeg kjører det langt bort her. Det er ikke noe rævspiller her, ass. Den går unna, det gjør det, men det er ikke noe... det er ikke noe chop chop, hoop hoop. Lander jeg borte der, eller? Eller blir jeg McKenzie? Eller blir det Sandy Shores? Whee! Sånn skal det være, da. Fy flate, hvor er han? Han er på dit der. Beklager, jeg er pensjonert rallysjåfør. Eller offroader, som jeg egentlig heter. Lander han her nå, eller? Lander han her? Der, da! Nydelig! Haha! Du klarte å lande, jo! Du klarte å lande! Hvor fett er ikke det? Halla, kompis! Du klarte det jo! Jeg kjenner ikke deg, men du klarte det. Det er så jævlig at piloten er smekka! Det er så jævlig at jeg sykker BANG! Rått! Aunia, her vekk! Ok, la oss ta oss og dra tilbake da. La oss ta oss og gjøre det. Rått, ass. Morsomt. Ok, Salomon, da ankommer vi nattklubben vår. Mikasa, Sukasa, det er riktig. Velkommen. Velkommen, velkommen. Ta oss og spille noen killer tracks da. Det er klokka noen gang til det står folk her seriøst 24-7, ikke engang åpnet en gang heller. Heh, er ikke det rått? Allerede, liksom. Nei, jeg vil egentlig vildt sagt si at det er faktisk helt vildt. Og da tror jeg nok vi mest sannsynlig har mer eller mindre alt vi trenger for å da kunne starte nattklubben her. Vi har pusset opp det, vi har alle staff, vi har equipment. Nå har vi DJ'en. Der, ja. Folk betaler for å komme seg inn. Veldig, veldig bra. Salomon er tydeligvis veldig, veldig kjent. Ser det ut som. Folk har allerede kommet seg til barn. Positivt. Veldig, veldig positivt. Men i alle fall skjer det positivt. Det er masse folk her. Jeg hører ikke noe musikk, da. Jeg hører ikke noe musikk. Men sikkert sånn nattklubben er her i Los Santos. Fest uten musikk. Konge. Men der har vi, vet du. Der har vi det. Kan vi danse og hele pakka. Og da har vi egentlig suttet opp nattklubben. Det er ikke det fett. Trykker vi på dans, vet du. Vi må faktisk ringe page og sånn. Folk ringer fortsatt. Ok, jeg er sikker på at jeg har ikke på musikk, ass. Der snakker vi. Ok, da i alle fall skal vi danse. Nydelig. Da er vi på G, og da har vi klart det. Står inne i en person. Det er sikkert normalt. Det er sikkert helt normalt også. Ok, men i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Vi har nå kjøpt en nattklubb. Vi har da suttet en opp i et setup, så vi har kost oss utrolig, utrolig masse. Gjerne legge en litt kommentarer i kommentarfeltet på videre tips på hvordan jeg kan tjene enda mer penger. Jeg vet at dette blir ikke mer profitable før vi har begynt å...
liksom har kommet skikkelig godt igjen, og nå har vi bare åpnet det, og nå har vi bare sakte, men sikkert begynt å tjene cash. Ballen har begynt å rulle, men nå har det ikke begynt å rulle for fullt, og vi klarer ikke å komme akkurat i profit allerede nå. Vi har brukt 3 millioner på det. Jeg skal ta skide opp, skal ta og følge den i regnskap, og se på hva som lønner seg videre og utover. Men tusen takk for å se på videoen, gjerne legge en stor tommel opp til deg, gjerne, og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og ta selvfølgelig gjerne og abonner hvis du liker kanalen min, hvis du liker videoen, hvis du ønsker å ha mer, så snakkes vi selvfølgelig i overbordet med en ny video. Ok, ha det godt.